Hjertelig velkommen tilbake igjen til TV Telemark i dag. Nå har vi tatt turen til Arkaden, og det sies at det rekrutteres for få frisører i Telemark, og det vet du mer om. Ja, det vet jeg mye om, og det rekrutteres alt for lite frisører, og vi håper å få gjort noe med det etter hvert. Men det er mange ting som gjøres der da. Hvorfor er det sånn? Ja, det begynte nok allerede når den nye reformen kom, og design og håndverk ble ut til ganske stor vifte på 50 forskjellige fag. Det har gjort en del ting. Mye teori som er lagt inn i det, som kanskje burde vært mer rettet opp mot faget, knyttet opp mot faget kanskje. Så ungdommen, også de ungdom som velger frisør, de er jo veldig opptatt av å jobbe med hendene og drive med praktiske ting, så at de ikke blir pådyttet for mye teori. Det tror jeg kan være en ting. Og så tror jeg at skoletilbudet ikke er godt nok. Vi mener jo helt klart at vi burde hatt en klasse i Porsgrunn. Kanskje at linja hadde ligget i Porsgrunn. Og det jobbes det jo veldig mye med. Jeg har allerede vært i kontakt med yrkesopplæringsnemnda og sendt et brev til de. Og de har gått inn for en klasse i Porsgrunn. Men så er det politikerne som da tenker kanskje mer distriktspolitikk. Da sliter vi, for de ser ikke ungdommens behov og ikke bransjens behov, men de sier rett og slett at dette er distriktspolitikk. Ja, for per dags dato så ligger frisørlinjen i Telemark i Lunde. Den ligger i Lunde og har gjort det i alle år. En fantastisk fin linje der oppe. Lærerne gjør en fantastisk fin jobb. De markedsfører så godt de kan, men per i dag så har vi bare én klasse der oppe, og det er for lite. Og veldig mange fra den klassen igjen, de rekrutterer jo oppover til Øvre Telemark. Og vi trenger også frisører i Grenland. Vi har for lite å ta. Men jeg skulle jo ikke trodde at det var et problem i og med at det er såpass mange små frisørsalonger rundt om i byene. Ja, det er veldig mange små. Og det er mange som står der uten fagbrev. De har ikke norsk svennebrev engang, og vi er ikke noe særlig glad for det. Mange står der uten betalingsterminaler. De står, det er ikke de vi vil ha, og det er ikke de som tar inn lærlinger. Når vi snakker om frisørfag, så snakker vi om de salongene som tar imot ungdommen og gir de mulighet for å få en utdannelse. Det har vært en nedgang i søkningen til yrkesfag, og det har vi lyst til å gjøre noe med. Vi er 10 opplæringskontorer borte i Borlasterøya. Og alle vi jobber med det samme. Vi reiser rundt på skoler, vi har messer. Nå skal jeg til Rjukan til fredag på messe der oppe. Og vi står på for å få bedrifter til å ta inn lærlinger. Vi kan ikke gjøre mer, rett og slett. Det eneste vi kan gjøre nå, det er å flytte linja ned til Porsgrunn. Og du har allerede vært i kontakt med politikerne. Hvilke tilbakemeldinger får du derfra? Nei, fra politikerne så får jeg negative tilbakemeldinger. Og det synes jeg er veldig trist. For da tenker ikke de på ungdommens behov og frafall i skolen. De tenker kun distriktspolitikk. Det er det det er snakk om. Men jeg gir meg ikke der. Jeg har vært i kontakt med Porsgrunn videregående skole. Og har til og med hatt med folk fra hovedutvalget og gynnem der ute. Og helt klart at uansett hva som skjer, så kommer vi til å jobbe for å prøve å få et lokal der ute som jeg kan kjøre som en prøvestasjon. For da kommer vi til å kjøre det vi kaller for prosjekt til fordypning der ute. Prosjekt til fordypning er et eget fag i skolen, hvor ungdommen skal få lov til å smake på forskjellige fag. Og det er jo ikke noe hemmelighet at frisørfag er kanskje en av de yrkene som er mest populære innenfor design og håndverk. Og da vil vi kjøre det i Porsgrunn, i stedet for at det blir fraktet til buss i Lunde. Så tar vi og gjør det selv i Porsgrunn. For det er jo det som er litt av problemet, at skal du på skolen i Lunde, hvis du ikke kommer fra Skien sentrum, så må du opp klokka 5 om morgenen. Snakket akkurat med i dag som kom fra Siljan. Hun måtte ta drosje fra Siljan ned til byen for å komme på skolen i Lunde klokka 8. Det her er ikke holdbart. Men det er større problem der det er lang vei til skolen, det er helt klart. Men at det er et landsdekkende problem, det er det også. Det har vært nedgang til design og håndverk og inn til frisørfag nå siden 2004. Så den gangen så hadde vi vel rundt 162 søkere til design og håndverk. Og nå har vi noen av 70. Så det har jo vært over halvparten som har falt da. Tina, du er frisørlærling her på Tango Frisør. Hva som gjorde at du valgte denne retningen her? Jeg var veldig lei av skolen, det dagligdags- og skolelivet. Så da var frisørfaget noe jeg kunne tenkt meg. Være litt mer kreativ og bruke den kreative siden min mer i den retningen.
Har du merket nå som lærling at det er mer appellerende å velge den private veien framfor det å måtte pendle såpass langt? Den private koster en del penger da, for en fattig student. Og så er det noe med det at det ligger midt i byen, og det er veldig lett å komme seg til skolen. Og Lunde er ikke veldig interessert i å stå 5 om morgenen. Liksom. Tror du det å få en avdeling i Porsgrunn hadde bidratt til at flere hadde valgt den yrkesretningen? Ja, det tror jeg absolutt. Det virker mer interessant for folk. Ja. Hva tenker du om at det er en sånn nedgang som det er nå? Jeg synes jo det er veldig synd, for frisørfaget er jo utrolig gøy når du kommer innenfor og ser hvor mye kreative og flinke mennesker det er innenfor, og hvor mye du kan lære. Da skal vi straks ha dagens magasin her på TV Telemark. I tillegg så skal vi ha været og Thea i morgen.